Midt på dagen. Ja, hjertelig velkommen til dere der hjemme til en ny dag på Midt på dagen. Det har blitt fredag, og vi gleder oss til helg, gjør vi ikke det, Miriam? Det ser vi virkelig frem til, ja. Og så er det koselig storm på fredager nå. Ja, det er veldig koselig. Fredag er liksom ukeslutt. Ja. Det er liksom en sånn gledesdag. Ja, det er det. Sant det. Og vi har med oss spennende gjester i dag. Du, Miriam, du har jo gjort et opptak av noen flotte kvinner. Ja, det har jeg. Det var på onsdag da, så det er jo ganske ferskt da. Og da intervjuet jeg to damer fra Metodistkirken i Hønefoss. Det er altså Susan Gatviri Mati. Hun er pastoren der. Og så er det en flott dame som heter Vigdis Merete Rønning. Begge er veldig glad i Jesus. Så herlig. Ja. Og jeg har vært så heldig å få med meg en ung herremann som heter Gabriel Steven, opprinnelig fra Nigeria, som har fått Skien kommunes mangfoldspris for sitt integreringsarbeid i fylket Telemark. Eller det heter kanskje ikke Telemark fylke nå lenger. Nå heter det Telemark og Østfold. Ja, okay. Ja. Og så har jeg også blitt kjent med en herlig pastor som heter Hans Reite. Og du har også en gjest med deg. Ja, det har jeg. Og da skal jeg intervjue Håvard Brekke. Han bor i Kongsberg, og han er callcentervakt her på TV-Visjon Norge. Oh. Så vi skal høre litt hvordan han møtte Jesus, og hvordan, hvordan han synes den tjenesten er da. Så fint. Ja, veldig bra. Veldig bra. Og du har jo plukket ut et litt spennende spørsmål til oss i dag, Miriam. Ja. Spørsmålet på konkurransen i dag, det er hvor fant Peter en sølvmynt så han kunne betale tempelskatten? Så hvis du vil være med på den konkurransen, så kan du sende SMS til 2210, starte meldingen med å skrive MPD, mellomrom, svare, navn og adresse. Og premien det er... Det er denne nydelige barneboka Godnatt Gud, en 2 minutters historie hver eneste kveld. Og det er en nok så robust bok med, som er laminert og som er, ja, den lyser til og med i mørket. Disse Godnatt Gud og den stjerne her nede, den lyser i mørket, så den kan jo lyse vei for alle og enhver en sen kveld. Ja, det er sant. Og så er det så viktig hva du putter inn i barna fra med små, da. Hva du sår inn i dem, så det er veldig viktig med sånne bøker. Ja, nydelig bok. Ja. Så er du mor eller far, eller mormor, morfar eller bestefar, bestemor, farmor eller farfar, ja. Så ring inn, eller send sms til 2210 da. Ja, det blir veldig bra i dag, så tusen takk for alle som er med her i dag. Det er så koselig at dere ser på Midt på dagen. Veldig stas. Ja, og vi skal jo holde på helt til klokka 14. Det skal vi. Ja. Og med det så går vi over til vår første sang, og det er Passion med Glorious Day. Ja, det var en herlig måte å starte fredagen på Midt på dagen. Og nå vil jeg gjerne ønske velkommen til vår første gjest, Hans. Hjertelig velkommen til deg, Hans Reite. Takk for det. Du, så fantastisk at du kan være med oss i dag. Du er pastor i menigheten Nytt Livssenter, som ligger i Ørsta. Stemmer det? Det stemmer, ja. Så bra. Og, men det er ikke alt ved deg, fordi du har en veldig spennende bakgrunn. Kan du ikke fortelle litt om det? Jo, jeg ble frelst for 50 år siden, i 1972. Samme år som Jan Hanvold. Ja, det var Jesus vekkelse, og da gikk jeg på gymnasiet og begynte å gå i Fri Evangeliske Forsamling, Betel i Volda. Og på en leir så jeg et syn av Jesus, og da fikk jeg et kall til å bli misjonær. Så jeg gikk på bibelskole, altså i 1977 så dro jeg til Japan da, med Edith, kona mi, og datter vår Anita. Så vi virket i Japan i
i nesten 20 år som misjonær og var med og starta noen menigheter der. Wow! Ja. Altså, jeg sier bare wow. Altså, Japan er jo et så spennende land. Kan du ikke fortelle litt om noen av de erfaringene du gjorde deg der, Hans? Jo, først så jobbet vi på et stort trykkeri, Nytt Livslys trykkeri. Og mens jeg var der, så fikk jeg også kallet til å gå videre og komme ut blant japanere. Jeg underviste i engelsk og forskjellige ting, og noen ble frelst. Og så tok vi over en menighet som vokste, og ut fra den så ble det noen nye menigheter. Så på en tid så var jeg pastor for tre menigheter på en gang. Oi. Men så fikk vi satt inn folk da, som tok over. Så det har fortsatt da. Så da vi dro hjem til Norge i 1996, så var det andre som fortsatte der ute. Men vi har kontakt med menighetene, og jeg har jo pleit å reise dit nesten hvert år for å besøke dem. Wow, så herlig at du fortsatt holder kontakt. Og du har lært deg å snakke flytende japansk, eller? Ja da, jeg gikk til sammen 2 år på språkskole, og så har jeg prøvd å holde det ved like, for jeg har fått profetisk at det skal komme en vekkelse også i Japan. Så jeg skriver daglig japansk dagbok, og leser litt i Bibelen, og holder kontakt med vennene. Da. Så det er veldig viktig å holde språket ved like, slik at jeg er klar til å reise ut og forkynne evangeliet også der. Altså, jeg lurer på om du er den eneste. Altså, det å snakke japansk, det synes jeg er utrolig spennende, og at du har holdt det ved like. Og er det samme med datteren din og kona di? Har de også? Ja, det er jo jeg som kan mest, da, men ja. Begge døtrene, de kan en del. Ja. Men sønnen vår, han var bare knapt 10 år da vi kom til Norge, så han har nesten glemt det da. Men det er et vanskelig språk da, men jeg var jo ung når jeg reiste ut og hadde et kall da, så fikk det ganske godt inn. Så da er jeg veldig glad for å kunne japansk. Da. Jeg er veldig glad i landet der og folket der. Og ja, det er en del av hjertet mitt. Klart det, klart det. Ja. Men hva var det som gjorde at dere reiste hjem da? Nei, Gud talte da. En gang jeg hadde andakt om Jakob. Gud sa til han, dra hjem til ditt land og ditt folk, og jeg var med der da. Jeg var ikke helt rede for det, så det var en veldig vanskelig periode. Jeg ville egentlig fortsette i Japan, men det ble sånn til at vi reiste i Norge. Men det er jo store behov i Norge også, og så prøver jeg også den erfaringen å gå med Gud og oppleve hans omsorg og trofasthet, og så fører det videre. At det her i Ørsta så er ikke så enkelt heller, men med Guds hjelp så går det gjennom, og han er trofast. Og hjelpe slik at jeg holdt på her nå med denne menigheten i 23 år, pluss vi driver bibelskole her. Så det Gud hjelper, og nå er Norge en stor misjonsmark, og derfor er det viktig vi satser også her. Klart det, klart det. Og i ditt arbeid i den menigheten som du er pastor i nå, så vet jeg at du holder på med flere ting. Du virker som en ildsjel, og jeg vet at du er en av initiativtakerne til Jesusmarsjen. Ja. Det må du fortelle mer om. Det var faktisk på bibelskolen her, da, tok vi opp dette med at det skulle være Pride, bygde Pride. Og så sa jeg ved en anledning at vi må be at det ikke må bli, da, for jeg har jo barnebarn i området og ønsker ikke at de skal bli påvirket av den mentaliteten der, og alt skjer jo ved påvirkning, ikke sant? Men så var jeg en eldre dame, hun er forresten død nå, hun sa at det er ikke nok å be, noe må si ifra. Og da tenkte jeg, tør du å si ifra? Og da kom et ord til meg om David mot Goliat. At Herren er med, at det må være som David som tør å si ifra. Så da tok jeg mot til meg og skrev et stykke i lokalavisa her. Og da ble det en stor oppstandelse. Og Jon Georg Dale, som da var minister, han skrev imot meg
Jeg snakket mot han på Dagsnytt og kom på TV og så videre. Men Gud ga styrke til å fortsette. Så sa jeg at hvis de skal ha bygdepreis, så skal vi ha Jesusmarsj. Så vi startet i Volda. Og da var det en sett Morten Abrahamsen. Han var her fra Ålesund, og jeg sa til han, vi må ha det i Ålesund også. Han tente på tanken. Han er nå leder for Jesusmarsjene. Og han talte her på søndag. Han er jo brennende evangelist og driver Ålesund Gatemisjon. Og han fortalte nå på søndag at det, i år så skal det være 8 Jesusmarsjer her i Møre og Romsdal. Og vi er en god gjeng som stiller opp. Og så har jeg sett Vigdis Thorseth, hun lager sånn Jesusgenser. Så i dag tok jeg på meg en Jesusgenser her da. Ja, herlig, herlig. Kjempebra, Hans. Nydelig. Så vi er en her som reiser seg for Jesus. Vi vil stå for det rene, det hellige. Jesus vår frelse. Vi vil proklamere han. Vi proklamerer ikke oss selv. Og at det er frelse. Og vi ønsker at Norge skal være et kristent land. Og enda er det en kilde til, mot synd og urenhet i Davids stad, som det står. Slik at Norge skal kristes på nytt. Jeg ble jo frelst da i 1972 i den Jesusvekkelsen. Og vi har tro på en ny Jesusvekkelse. Nå er det problemer med høye utgifter, med maten er dyr, alt mange kjemper. Og i det hele her, så tror jeg også flere vil bøye seg og ikke være stolt, ikke gå i pride, men bøye seg for Jesus. At det er Norge tilbake til Gud. Amen. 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 Ja. Og det å være i noen stormer, jeg ser jo du sitter foran et vakkert bilde av Jesus der som taler til stormen. Ja, det er en sånn Kjell Klokk da, som en går i menigheten her. Han malte det bildet, han så på et lite bilde da. Så det er mange stormer, men takk og lov at det, Jesus er med. Så priset være Herrens navn, så det er han vi proklamerer, det er han som er menighetens hode. Så vi takker også Gud for dere i Visjon Norge. Og Jan Hanvold og alle medarbeidere, og jeg ber for dere, jeg er også støttepartner, har vært i mange år, og jeg vil anbefale alle å bli støttepartnere. Takk for det store arbeidet i Moldova, og i Norge, og i mange land. Så Gud velsigne dere i Visjon Norge, at vi står sammen for evangeliet. Amen. Fantastisk, Hans. Jeg kjenner virkelig at du har et hjerte som elsker mennesker. Du, vi skulle så gjerne snakket mer med deg, men du er jo en gjest som frekventerer her på Visjon Norge, og det er vi veldig takknemlige for, så Gud velsigne deg masse videre. Ja, takk for anledningen. Ja. Da takker vi av Hans Reite der, som er pastor i Ørsta, Nytt Livssenter, og en av initiativtagerne til Jesusmarsjen, og ønsker hans stor velsignelse videre i liv og virke. Og så må vi jo høre litt mer sang da. Og da kommer det en sang fra Torren Wells, God is not done with you. Da er vi her i studio igjen etter en nydelig sang, Liv. Herlig. Ja. Gud, han blir ikke ferdig med oss. Han skal fullføre det verk han har påbegynt. Ja, det stemmer, sant. Det er så stort, vet du. Ja, og nå skal vi... Det var jo flott å få høre Hans Reite. Nå skal vi til neste intervju, og det tok vi opptak på onsdag. Så det er ganske fers, og det er Susan Gatviri Mati og Vigdis Merete Rønning, og de holder til i Metodistkirken i Hønefoss. Så da skal vi høre på det. Fra arkivet. Ja, da har jeg med meg noen flotte gjester fra Metodistkirken i Hønefoss. Og da ønsker jeg hjertelig velkommen til Vigdis Merete og Susan. Ja, der er dere, vet du. Så bra at dere ville være med på programmet Midt på dagen i dag. Og så da startet jeg med Vigdis Merete. Hvordan møtte du Jesus?
Egentlig et veldig godt spørsmål, fordi jeg har alltid kjent Jesus. Jeg av de som så heldige at jeg har vokst opp i et kristent hjem. Aldri blitt tvinget i kirke. Jeg husker da jeg hadde en periode jeg ikke ville gå i kirka, og det var greit. Da kunne jeg være hjemme. Ja. Og så vokste troa. Og det er en lang historie, for jeg, som de fleste, fikk jo også trostvil. Blant annet fordi jeg gikk på en skole hvor de tolka Bibelen litt annerledes enn meg. De hadde en annen hviledag, og de hadde troende stopp, og det ble vanskelig for meg. Ja. Men da møtte Gud meg på nytt, og det var en fantastisk opplevelse, for da var det, vi tolker forskjellig, og vi oppfatter forskjellig, men Gud er den samme. Og siden så har jeg beholdt troen min, og er takknemlig til Gud, fordi at vi kan være forskjellige, men vi kan få lov til å velsigne hverandre. Ja. Ikke sant? Vi har jo det samme målet. Det har vi absolutt. Og så er det forskjellige veier å gå. Og så tenker jeg, jeg har vært med noe som heter Emmausvandringen, og der var tema å støtte, trøste og oppmuntre hverandre. Og jeg tenker det er noe av det viktigste vi kristne har, å vise kjærlighet. Og slik at verden kan se at vi er ett. Ja. Vi har fått tavle bak meg her da. Gud ja. Er kjærlighet. Ja. Og vi bygde en ny kirke for 36 år siden, og da fulgte korset og bibelstedet med. Og det er det jeg har vokst opp med, og det er det som er det viktigste for meg, at Gud ja. Er kjærlighet. Ja, amen. Så sterkt. Og da ønsker jeg å spørre Susan. Først vil jeg spørre, hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Kenya. Å, fra Kenya, vet du. Der har jeg vært. Men du Susan, hvordan møtte du Jesus? Ja, det er et godt spørsmål. Ja. Jeg møtte Jesus når jeg var på videregående. Men jeg kan si at jeg har vokset opp i kristne familie, som har vært metodiste i hele livet sitt. Mora mi og pappa min har vært i kirka når jeg husker, siden jeg var veldig unge. Ja. Og de oppmuntret oss å gå på kirke og be hjemme, så ja, det var den. Men når jeg gikk på videregående skole, jeg hadde personlig erfaring med Jesus. Det var på den tiden at jeg sa ja og tok imot Jesus Kristus i mitt liv. Ja. Og jeg var bare 16 år. Ja. Ja, så herlig. 16 år og tok imot Jesus. Ja, men det er herlig. Og dere er velsignet begge to som vokser opp i kristent hjem. Det er jo så stort. Men så har jo livet gått videre da. Og hvordan har livet ditt og vandringen din med Jesus vært, Vigdis Merete? Det har vært spennende, selv om jeg egentlig har holdt meg i gamle Norge hele tiden. Jeg trodde jeg skulle bli misjonær da jeg var ung, men jeg ble ikke det. Jeg fant meg en bonde og ble agronom, men etter hvert så har jeg vel kanskje fått lov til å være en misjonær på hjemstedet mitt, og det er jeg takknemlig for. Jeg har jobbet i kirka de siste 18 årene. Ikke metodistkirken, men jeg har jobbet i Norges Kristne Råd, og så har jeg jobbet i metodistkirken sentralt, og de siste årene har jeg jobbet i Den Norske Kirke. Ja. Så jeg har fått lov til å være et vitne gjennom jobben min. Også da jeg jobbet som lærer, selv om vi ikke har lov til å snakke om Jesus, så er det noe som heter at det lukter kristenmannsblod, så det var ikke så lett å skjule hva man egentlig stod for. Nei, det er sant. Ja, det var sterkt. Ja, ja, så bra. Og du da, Susan, hvordan har livet ditt vært, og det å ha hatt med deg Jesus i din vandring fram til nå? Ja, jeg kan si at nesten livet mitt, jeg har vært, eller jeg har likt og ønsket å jobbe som prest. Ja. Så, ja, fordi jeg først ble prest i 1998 i mitt land i Kenya. Og da var jeg var bare 23 år gammel når jeg ble prest. Så det har vært så koselig, fordi jeg tenkte at det var beste
jobb i hele verden. Ja. Så jeg trives meg og, ja, og jobbe som prest. Ja. Ja, men så herlig. Særlig det kirke. Mm. Hva er det, ja, du driver med nå da, Vigdis Merete? Ja, egentlig er jeg så gammel at jeg pensjonist. Ja. Men jeg var så heldig at da jeg ble pensjonist, så ble jeg, det heter veldig fint, headhunter. Jeg hadde faktisk skriftlig. Så jeg har jobbet, ja, de siste to årene med konfirmanter i Hole menighet, og det synes jeg er helt topp. Mm. Og jeg har lyst til å fortelle, vi er faktisk 54 konfirmanter der i år, og vi har vært rundt 30 før, så det er helt fantastisk. Ja, det er jo så mange. Ja. Mm, det er det. Ja, ja, men så flott da. Og vi hører jo ofte at mennesker blir frelst og tar et standpunkt i konfirmantia, for eksempel på leir eller samling og sånne ting. Det har jeg hørt mange ganger. Mm. Mm. Det er viktig, tenker jeg, at vi som er voksne og er konfirmantledere, at vi tør å være åpne på det vi tror på. Ikke bare, ja, formidle, men være, altså min trosreis da, personlig, ja, tro. Mm. Og at det blir naturlig. Ja, det er sant. Det er veldig bra, ja. Skal vi se. Pastor Susan, du er pastor i den menigheten du er nå. Hva gir det deg personlig å være pastor? Er det et kall du har kjent på at du er midt i Guds plan? Jeg tror det var Guds plan å bli prest i Metodekirke. Og ja, i hele verden, fordi jeg tror at Gud har kalt meg, ikke å være prest i mitt land, Kenya, men Gud har kalt meg til å være prest i hele verden, slik at jeg kan forsyne navnet ditt, eller gjøre andre mennesker, eller folken, og skjønne hva Jesus er. Så det er de som jeg finnes, jeg synes er viktig. Ja. Og det er mitt kalling. Ja. Jeg har ikke tenkt å jobbe i andre steder, for eksempel. Nei. Nei, du er der som du... Ikke steder eller andre jobb. Mm. Ikke meg. Ja, ja, men så flott. Men hva betyr Guds ord for dere? Starte med Vigdis Merete. Ja, Guds ord i Bibelen. Hvis jeg skal være ærlig, mange ganger så er det vanskelig. Altså, jeg driver og planlegger en bibeltime til sommeren, og noen spørsmål er hvorfor leser jeg de bibelstedene jeg gjør, og hva betyr dem for meg, og hvem er det som tolker det jeg leser? I perioder sliter jeg med å lese Bibelen, det må jeg ærlig innrømme. Jeg synes det er tungt, og ber Gud, kan du ikke la det sluke ordet ditt? Og andre ganger så er det lettere å lese Bibelen. Men det jeg opplever siden jeg har vært en troende i mange år, så kan jeg lese et bibelsted som jeg har lest mange ganger, og plutselig så betyr det noe helt annet enn det gjorde for 5 år siden. Ja. Og det synes jeg er spennende. Altså, Bibelen åpner seg på forskjellige måter gjennom livet, og gjennom det vi opplever, gjennom det vi hører. Mm. Så det er spennende. Det er spennende, ja. Fra arkivet. Ja, det er spennende, sa de. Ja, jeg er helt enig, ja, med hun, hva var det hun het, Vigdis Merete, ja, om at du kan lese et bibelvers, og så kan du lese det flere ganger, og så du kan, du tenker at du kan alt om det verset, men så åpenbarer Gud seg på nye måter i sitt ord. Mm. Det er herlig. Ja, det her, det er så flott. Og vi skal jo fortsette å høre resten av intervjuet snart, da, men vi skal høre en sang først. Det skal vi. Ja, og du kan introdusere den, du. Det er en ung jente som heter Yvette Luna, og hun synger om at man kan gjøre alt i Kristus, og sangen heter In You. Fra arkivet. Ja. Hva betyr ordet for det da, Susan? Ja, Guds ord betyr det ordet som står i Bibelen akkurat. Mm. Fordi når jeg forsyner ordene som står akkurat i Bibelen. Ikke mitt ord, så nei, Guds ord står i Bibelen. Mm. Og det er den som jeg forsyner til folken. Ja.
Ja. Ja, ja, men Vigdis Merete, hvordan vil du forklare det, hva Jesus betyr for det? Egentlig kunne jeg si alt. Elsker en sang som heter «Tett ved siden min går Jesus, alltid vil han være der». Og det er ikke sånn at Jesus løser alle mine problemer, eller setter meg fri av alle sykdommer. Jeg har opplevd at folk har blitt helbredet, men jeg har selv ting jeg plages med. Men jeg holder meg til bibelordet at som din dag er, skal din styrke være. Ja. Og at Jesus er med meg i alt, og han har kontroll. Og det synes jeg er fantastisk å få lov til å lene meg inntil det, uten at jeg på en måte blir sånn bortviska selv. Fordi ja. Gud har jo skapt meg som jeg er, og det synes jeg er fantastisk at vi er skapt som vi er, og elsket som vi er, og så kan Gud få lov til å forme oss. Ja, ja, det er sant. Susan, hvordan vil du forklare hva Jesus betyr for deg? Ja. For meg, Jesus betyr... Jeg kan si mange ting om Jesus, hva Jesus betyr i mitt liv, fordi vi opplever Jesus på mange måter. For eksempel når jeg tok imot Jesus, begynte jeg å ha eller personlig erfaring med han. Mm. Så det betyr at han blir nærmere venn eller kjærlighet. Som kan ikke forlate meg, fordi jeg har opplevd at mange ganger når jeg ber for Gud, til Gud eller for Jesus, ja. Han forstår meg og så svarer barnet min. Ja. Så, også jeg har fred i mitt hjerte, indre ro. Når jeg tenker at Jesus er med meg, så han betyr så mye. Mer enn vanlige venner som vi har. Han er han som er nær meg. Mm. Ja. Ja, ikke sant, ja. Dere har jo hatt en vandring da med Jesus og sånn, og når det gjelder folk, for eksempel i Hønefoss, eller rundt omkring der dere møter folket, synes dere folk er hungrig etter Gud? Ja, jeg tror det. Jeg tror det er ofte vi kristne som, vi er så forsiktige. Ja. Jeg husker for noen år siden så var det i lokalavisa en ungdom som sa at hun syntes det var vanskeligere å være kristen på ungdomsskolen enn å være muslim. Og så tenkte jeg, wow, det er skremmende i et land som er tuftet på kristen tro. Og så tenker jeg, kanskje vi gamle kristne har gjort noe feil opp gjennom året, jeg vet ikke. Men jeg tror mange har lyst til å bli kjent med Gud, men så tenker jeg, hvilken Gud er det vi viser dem? Hva forteller vi om Jesus? Altså, det lukter kristenmannsblod. De ser oss. Hva ser de? Og da er jeg tilbake igjen til noe av det jeg sa tidligere, tror jeg, det med at vi må velsigne hverandre, og vi må løfte hverandre opp, og så må vi passe på at det vi er uenige om, det tar vi enerom. Vi tar det ikke ut i offentligheten. For vi er uenige, og vi tolker Bibelen forskjellig. Og det er klart, det er det verden er opptatt av, at se på de kristne, nå mener den det, og så sier den det. Hva sier Guds ord? Elsk hverandre, vis omsorg for hverandre, ha kjærlighet til hverandre. Jeg får det ikke til, men vi må strebe etter det og vise verden den Jesus virkelig er, for jeg tror på det vi gamle dager kalte en vekkelse, og da må det egentlig starte med meg. Ja. Og så tenker jeg, er jeg klar for den vekkelsen? Altså, ja. Ja. Ja, men det var veldig flott sagt. Og Susan, det er jo veldig mørke og urolig i verden, rundt oss, veldig mørkt. Og det er ikke akkurat mindre, men det harner jo til i denne tida her. Og synes du da, er det da en veldig trygghet å ha Jesus i livet? Ja. Det stemmer bare at det er masse urolig i hele verden. Men jeg tenker at vi kan ikke få eller bli trygge, få trygghet i andre steder.
Men vi er Jesus som har lovet å være med oss, selv om vi opplever disse ulovlige tingene i hele verden. Gud er med oss. Så jeg synes at det er enkelt å tenke at vi er ikke alene i den verden som er vanskelig. Men Jesus er med oss. Han er Immanuel. Gud er med oss, så vi er ikke alene. Nei. Det synes jeg. Ja, ja, veldig sterkt. Vigdis Merete, nå skal du få lov å avslutte med å... hvis det er noe du ønsker å si her nå på tampen. Ja, det var vanskelig. Ja. Nei, ja, det jeg ønsker for enhver av oss kristne er at vi finner mer trygghet i troen vår. Og jeg er så opptatt av at det er så mye som, ja, det er så fælt rundt nå, det er så mye skummelt, og mange er veldig opptatt av at Jesus kommer igjen, og det gjør han. Men at han kommer nå, og så tenker jeg, vi skal jo alle dø, så enten Jesus kommer igjen eller jeg dør, hvilket jeg håper blir lenge til, så må vi jo ha olje på lampa vår, og så må vi være levende kristne. Så jeg tenker, det å løfte hverandre opp, det å få en forkynnelse som gjør at jeg går ut og virkelig har lyst til å fortelle, kjenner du Jesus? Altså på 70-tallet var jeg med i Tyskland på noe som het JMM, Junge Menschen Missionieren, og vi gikk ut med frimodighet og fortalte om Jesus. Og i dag så gjør vel dessverre ikke så mange det. Men kanskje vi skulle tenke om det er en måte å gjøre det på i 2023 vi har kommet til alt. Ja. At det er en måte å gå ut naturlig og tørre å fortelle om det vi tror på. Og jeg er veldig opptatt av at det blir naturlig, at det ikke blir noe sånn som jeg trer nedover noen. Men jeg har en venn som jeg ønsker å fortelle deg om. Ja. Nettopp. Ja, men så flott. Det var veldig bra avslutning, Vigdis, Merete og Susan. Så da vil jeg bare si tusen hjertelig takk for at dere ville være med på Midt på dagen her i dag. Må Gud velsigne dere begge videre i jobben for Guds rike. Takk, det samme. Tusen takk. Det samme. Ja. Ja. Fra arkivet. Avisrunden. Ja, da har vi kommet til avisrunden vår, og denne gangen har vi plukket ut to saker hver. Og jeg ønsker å begynne med en bokutgivelse som heter, det er en bok som ble gitt ut i september i fjor, og den heter 100 Saturdays, Stella Levy and the Search for a Lost World. Denne boken er altså da utgitt av en kvinne, Stella Levy, en 99 år gammel holocaust-overlever fra Rådås. Og hun ga ut denne boken i, som sagt, september 2022, og ganske snart så ble den kåret til en av de beste 10 beste bøkene altså, av Wall Street Journal. Og det er jo veldig spennende med disse holocaust-overlevende, for det er jo snart ikke flere igjen som kan fortelle sin historie. Så hun er 99 år gammel, og hun vokste opp på Rådås, og sammen med 6 søsken, de var 7 barn altså da, og de fleste barna ble sendt til, skal vi se, de ble sendt til Afrika et sted for å overleve der, mens Stella og ei av hennes søstre og foreldrene ble sendt til Auschwitz, og der døde foreldrene, de ble altså myrdet, men hun og hun ene søsteren overlevde, og de andre søskene er også da overlevende. Og det er jo en veldig spennende lesning, vil jeg tro. Nå har jeg ikke lest denne boken, men krigstiden og etterkrigstiden og disse minnene som disse menneskene sitter med er gull verdt, tenker jeg. Stella Levis liv var også fullt av glede, står det. Hun startet sin egen bedrift og forsørget seg selv med import- og eksportvirksomhet. Hun holdt også kontakten med søsknene sine og hadde mange gode venner. Så anbefalt lesning for deg som er ute etter noe spennende krigshistorie, det er denne boken.
Ja, så flott. Og da skal jeg over til fortsatt i Norge i dag da. Det ser vi bildet av tre damer. Jerusalem æret de sefardiske jødene. Det har gått hundrevis av år siden jødene ble utvist fra Spania under inkvisisjonen. Men ladinokulturen fortsatt sterk. Tirsdag kveld hedret Israels Ben Gurion-universitetet en rekke personer som har gitt betydelige bidrag innen ladinoforskning og kunst, eller fremmet kulturen ved å utnevne dem til medlemmer av Ladinos ridderorden. Så står det litt, så går det litt lenger ned her da. Ladino en blanding av hebraisk og spansk, på samme måte som jiddisk en blanding av hebraisk og tysk. Ifølge The Jewish Federation det også innslag av arabisk, gresk og tyrkisk. Det finnes også en rik ladinokulturarv med poesi, sanger og andre tradisjoner. Språket overføres ofte ikke til den yngre generasjonen og står i fare for å utslettes. Ja, det nettopp det. Altså, ja. Vi lever i en tid der hvor det skifte mellom generasjonene, og plutselig så det en arv som ikke å få tak på lenger. Ja, nettopp det. En annen nyhetssak som gjennomgått ganske grundig denne uken denne saken med World Watch List. Vi har altså da Åpne dører, organisasjonen Åpne dører i Norge har lansert denne verstinglisten av de landene som det vanskelig å leve som kristen, og der hvor det stor forfølgelse. Og på toppen av den listen så står Nordkorea, og land nummer to Somalia, og så det Jemen. Og det som vi ikke må glemme, det jo at det stor forfølgelse, og vi hører om folk som sitter i fengsel, men det også en god del som blir drept for sin tro. I fjor, i 2022, så var det så mange som 5621 kristne som ble drept. Og det sies, eller man tror da, med disse kartleggingsverktøyene som Åpne dører har, at det 1 av 7 kristne i verden som blir utsatt for høy, svært høy eller ekstrem grad av forfølgelse. Og det jo alltid sånn at man tenker på sine brødre og søstre i utlandet og tenker hvordan det de har det? Hvordan det de har det nå i Iran for eksempel, med der hvor det også farlig å ta av seg sjalet som kvinne. Så vi må be for våre søstre og brødre som lider stor forfølgelse i verden. Ja. Og jeg har en ny artikkel her også fra Norge i dag da, og her ser vi bildet av Åge Åleskjær. Ja, en veldig bra predikant. Man blir jo aldri pensjonist i Guds rike. Nå sies det jo at jeg blitt pensjonist, hva nå det måtte være for noe. Man blir jo aldri pensjonist i Guds rike. Dette sa Åge Åleskjær i Fredrikstadkirken Soe. Nylig stilte pastoren også opp i NRKs Dagsnytt 18 og diskuterte tungetale med professor i systematisk teologi ved menighetsfakultetet, Atle Ottesen Søvik. Han fikk stor respons etter å ha fortalt at han taler i tunger og har snakket flere for han helt ukjente språk. Så det var veldig interessant da. Du hadde jo rett etterpå. Han var på NRK her i studio, du? Ja. Og han jo grunnlegger av den kirken jeg går i. Så jeg så heldig at jeg får høre Åge, for han frekventerer jo der og preker av og til. Så det en flott, flott mann, altså. Ja, det var det vi hadde i dag av nyhetssaker. Og så ønsker vi å høre en ny lovsang, og det Brighter Days med Blessing Offer. Da vi her i studio igjen. Vi må jo minne om konkurransen, vet du? Det må vi. Ja, så spørsmålet på konkurransen her i dag, det hvor fant Peter en sølvmynt så han kunne betale tempelskatten? Så vet du det, så send svaret til 2210, start meldingen med MPD, mellomrom, og så svaret, og navn og adresse til deg selv, eller til noen som du vil skal vinne premien da, ja. Som bok. Og da det denne flotte barneboka, med godnatthistorier som varer i 2 minutter cirka hver eneste kveld, og den nydelig illustrert.
flotte tegninger og rett og slett en robust og god bok for barn å ha. Mm, det er sant. Ja, og så har jeg tenkt på et bibelvers, vet du, og det, da tenker jeg på Jakob 4:8. Det står det at vi skal holde oss nær til Gud, og det er jo så viktig, og selv om det stormer rundt oss, eller uansett hva du går igjennom, kanskje du er midt i en storm nå, eller andre utfordringer, du går igjennom forskjellige ting, det gjør vi jo alle her i livet da, og da er det så viktig som står i Jakob 4:8, at vi holder oss nær til Gud, for da skal han holde oss nær til oss da. Mm. Amen. Amen. Det er sterkt og viktig. Ja, det er alltid så gøy å høre deg dele Guds ord, Miriam. Ok. Det liker jeg godt. Ja, men så bra da. Guds ord er jo levende og virksomt, vet du. Veldig bra. Ja. Da skal vi ta oss og høre på en sang før jeg skal snakke med Håvard Brekke. Det gleder jeg meg til. Da skal vi høre We Believe med Newsboys. Ja, da er vi inne her i studio igjen, og du ser på programmet Midt på dagen hvis du akkurat har skrudd på. Da skal vi ta og så ringe til Håvard Brekke. Skal vi se om han tar telefon. Hallo, ja. Hei, hei, Håvard. Det er fra Midt på dagen. Ja, hei, hei, ja. Ja, Håvard, du er en kjent kar her i TV Vision Norge, for du har tatt telefoner på Kålsenteret i mange, mange år, en veldig viktig tjeneste, og det skal vi snakke snart om, men først så ønsker jeg å spørre hvordan du møtte Jesus. Ja, da vil jeg gjerne dele vitnesbyrdet mitt. Jesus han åpenbarte seg for meg i forbindelse med at faren min, onkeren hans og kameraten drukna alle tre på Hardangervidda. Og det var ingen øyevitne til ulykken da. Og vi drev en dagligvareforretning med mange ansatte. Dette var i 1980, og det var lite med digitale hjelpemidler. Faren min hadde jo det meste av viktig informasjon i hodet sitt. Og dette ble kjempetøft å takle. Og i nøden så ropte jeg på Gud. Ja. For jeg visste at det var en Gud. Jeg kom i kjempenød. Så var det slik at på den tida så var det andakt om morgenen på NRK Radio klokka 7:50. Og kona mi og jeg pleide gjerne å lytte til den før Dagsnytt da, som overtok klokka 8. Ja. Og en dag da i forkant av disse begravelsene, så sier denne andaktholderen da, jeg bidde på Herren, da bøyde han seg til meg og hørte mitt rop. Jeg oppdager jo senere at det her er første vers i Salme 40. Mm. Og den setningen gikk som en pil inn i mitt indre og satte seg fast i tankene mine. Jeg tenkte i all verden, hva er dette for noe? Mm. Det var noe forunderlig med denne setningen som ikke ville slippe taket, men bare gjentok seg hele tiden i disse dagene. Og vi bodde da på andre siden av hovedveien, hvor forretningen lå. Og der hadde vi en bitte liten plen da. Og dette var i slutten av august, og det var mørkere kvelder. Så sier jeg til Solfrid, kona mi da, som akkurat skulle gå over til mora mi, ja, som hadde leilighet i annen etasje over forretningen, at nå slår jeg grasset her, og så etterpå kom jeg over til dere. Det var greit. Jeg slår ferdig, så sier jeg til meg selv, og setter jeg meg litt ned og slapper av litt i halvmørket her på den innebygde glassverandaen, og tar meg et lite glass med kirsebærlikør. I det jeg er i ferd med å løfte det glasset til munnen, så skjer det noe forunderlig. Hele verandaen blir opplyst, og jeg blir plutselig fylt av en overnaturlig fred og glede. Jeg hører ingen direkte fysisk stemme, men jeg blir bare fora, som jeg sier, med setninger som sier at Håvard, du har ingenting å frykte. Jeg er med deg, og forretningen vil gå bra. Og jeg satt der med oppløftet hender,
De bare gikk til værs av seg selv, altså. Ja. Og jeg bare kjente disse voldsomme bølgene av tilfredshet, som bare gjennomsyret meg. Jeg gråt av glede og bare tok imot alt dette nydelige. Men så ble jeg etter hvert minnet om de to som ventet på meg. Mm. Jeg må si det fikk reist meg. Ble jeg inntatt av en retthet på en måte, altså en vektløs tilstand. Ja. Jeg formelig svevde over gata. Ja. Og kom opp til de andre da, som var noe helt annet enn glad da. Ja. Jeg sier med en gang at pappa måtte dø for at jeg skulle bli frelst. De skjønte jo selv at jeg hadde opplevd noe helt spesielt da. Ja. Og freden og roden da, som jeg hadde fått, altså den bar meg gjennom disse tre begravelsene. Ja. Helt overnaturlig styrke og kraft omgav meg. Og i disse dagene etter da, var jeg veldig frimodig, og etter å fortelle om min opplevelse da, til kunder og andre som jeg visste var troende. Mm. Men jeg ble forbauset og lei meg over at jeg ikke ble noe særlig forstått da. Ja. Det var kun en, det var tante Lili, som jeg visste var pinseren. Ja. Hun ble jo kjempeglad. Da har jeg ringt og fortalt det der her. Ja. Så jeg oppsøkte også en menighet i byen da. Men det var liksom nesten ingen som ville hilse, og ingen kom bort til meg etter møte. Så året gikk da, og så var mye jobbing. Og forretningen gikk veldig bra, som jeg hadde fått åpenbaring av. Ja. Nå var det 14 år, og vi var kommet til høsten 1994, da jeg plutselig fikk en innskytelse da, om at jeg skulle be meg godt voksen handikappet dame på et møte ja. I en av byens menigheter. Hun var rullestolbruker. Ja. Det jeg ikke visste var at det var akkurat meg som skulle gå inn på det møtet. Først da ble jeg født på ny. Og en kjempehunger etter å lese i Bibelen kom opp altså inni meg. Mm. Og jeg ble helt oppslukt av Guds ord. Da jeg bestandig har elsket å lese høyt da. Ja. Ble det nok så tøft kost på kona mi etter hvert. Ja. Som ikke skjønte så mye enda. Mm. Men Gud er god. 16 måneder senere ble kona mi herlig fred. Det ble bibelskole på oss i Bergen. Sønnen vår ble frelst. Ja. Deretter svigermor og svigerfar som tok imot Jesus i det siste året han levde. Ja. Så Gud hører bønn. Slutt aldri å be, selv om det i det naturlige ser håpløst ut. Ja. Og i 2. Korinther, det første kapittel, står det at Gud er all trøst Gud, og det er jeg glad for å få oppleve. Dette ble litt langt, men jeg bare kjente ja. Jeg måtte få lov å dele det. Ja. Det var veldig bra at du delte et av grep mitt hjerte, og jeg er sikker på at jeg grepet mange andre sine hjerte også, som hører på her i dag. Det var virkelig sterkt også. Åh, kjære Jesus. Ja, så da blir det jo neste spørsmål egentlig veldig dumt, da. Hva betyr Jesus for det? Ja, han er min trygghet, og ja. Han er min frelse, som jeg kan komme med alt det da. Ja. Han er på min side, han er veien, og ja. Jeg vil si som Paulus sier om David i Apostelgjerningene 2:25. Ja. Da sier David at han hadde alltid Herren for sine øyne, for han er i min høyre hånd, så jeg ikke tar opp til. Og jeg vil si det samme, jeg har tenkt så mye på det verset. Ja, så bra. Helt til slutt her da, Håvard, du har jo jobbet på callcenter og tatt telefoner her på Visjon Norge i mange år. Hva betyr den tjenesten for det? Jo, den tjenesten er veldig givende, og jeg gleder meg til hver gang. Ja. For det er så mange, mange takknemlige mennesker, og de er så glad for Visjon Norge. Mm. Og jeg møter mennesker, og det er jo i alle situasjoner. Ja. De forteller, og jeg lytter, og noen ganger får jeg en hilsen fra Guds ord, som de blir veldig glad for, da. Ja. Som kan hjelpe dem i deres
situasjon, kan du si. For det jo mange som plaget med sykdommer og relasjonsproblemer her, og frelsesvishet, og da det godt å kunne snakke om det her, og oppmuntre og trøste, da. Det sant, ja. Det kjempegivende å være på kålsenteret. Det jo det fint sosialt samverd med de andre som der, og de har blitt veldig glad i hverandre. Takke Jesus for hver gang, altså. Ja, og så er det vel folk som vil bli frelst også? Ja, det er det jo også. Ja. Det er jo stort, ja, det er stort. Så jeg må jo få takke deg, Håvard, for at du er så trofast og kommer igjen og igjen og tar telefonen. Og så må jeg takke for intervjuet i dag. Det var virkelig stort å få lov til å intervjue deg, Håvard. Så hjertelig takk, må Gud velsigne deg rikelig i videre jobben for Guds rike. Jo, takk skal du ha. Takk at jeg fikk dele med dere. Ja. Ha det godt da. Ha det. Det var veldig fint å få snakke med Håvard Brekke. Da skal vi fortsette programmet og høre en sang med Phil Wickham. This is Amazing Grace. Ja, det var nydelig av Phil Wickham. Det er litt lav lyd kanskje det var, men vi håper dere fikk med dere den sangen der. Ja. Mm. Du, vi har en naturfilosof her på huset, Miriam. Det har vi, Hans Jakob, ja. Veldig interessante program han kommer med. Ja, alltid morsom. Ja, det er det. Veldig artig å se også ute i naturen, og liker du naturen, Liv? Jeg er veldig glad i naturen, men jeg er nok alt for lite der. Og så etter med året så har jeg blitt litt mer sånn vintersky. Altså, jeg synes det er så kaldt. Ja, ja da. Så jeg gleder meg til sommeren. Ja. Mm. Men vi skal i hvert fall ha et innslag fra Hans Jakob Bekken, der hvor han måker litt snø. Naturfilosofen. Dette her det er gym 2000. Ja, det er gym 2000. Ja, slik ligger da snøen her på Hallingskarve fjellstue. Meterhøyt får man nesten si. Og det er klart at spesielt på de flate takene så blir jo det en utfordring da med veldig stor belastning. Så da må snøen vekk ifra takene. Det er en liten jobb, men det er fin trening for friske kropper. Og så er det selvfølgelig slik at småfuglene da leter jo litt ekstra etter mat i disse dagene. Men her er det rikelig mat å finne gjennom fuglefrø og solsikkefrø som vi legger ut. Og da blir alle småfuglene rundt omkring velnærte. Men vi håper også at dette stedet faktisk skal være et sted hvor du som en troende kan komme og rekreere, og ikke minst ta til deg sårt tiltrekt næring som du trenger i ditt åndelige liv for å stå livet ut i troen i tider som nettopp disse vi er inne i nå. Litt snø der. Det var det masse. Og så er det, hvis det er flate tak, sånn som på Gjestegården også, der er flere flate tak, så Svein og Ole og flere var oppe på taket i går. Ikke sant? Ja, det må gjøres. Det må gjøres, ja. For det så kan taket falle sammen. Ja, det er ikke bra. Nei, det blir tungt. Det blir tungt, vet du. Det gjør det. Ja. Du, vi setter over til vår neste sang, vi med Toby Mac, I Just Need You. Ja, vi pleier jo å feire litt, vi, Miriam. Ja, det liker vi. Da kan jeg feire uten disse øreklokkene også. Fordi vi pleier gjerne å feire de som har både bursdag og navnedag og bryllupsdag. Ja. Og i det hele tatt sin dag i dag. Ja, veldig hyggelig. Og de som har navnedag i dag, det er Fabian, Sebastian og Bastian. Ja. Og Fabian kommer av det romerske slektsnavnet Fabianus.
Og det betyr verdig og ære til ære, altså verdig og til ære. Så det jo veldig fint å tenke på at ja. Man kan ære hverandre. Ja, det sant. Ja, og så det vel folk som har bryllupsdag i dag og der ute. Kanskje du lytter på nå? Ja. Så da flagger vi. Da flagger vi for deg. Ja, fine flagget vårt. Vet du, ja, er, så er det ikke nydelig? Nydelig, vet du, så korset i flagget. Det er så nydelig. Ja. Så det takker vi Gud for. Det gjør vi. Mm. Og så må vi jo minne om quiz-spørsmålet vårt. Ja, og spørsmålet i dag er... hvor fant Peter en sølvmynt så han kunne betale tempelskatten? Det kan du finne i Bibelen, vet du, eller du kan google det. Send svaret til 2210, start meldingen med MPD, mellomrom og svaret, navn og adresse. Har du lyst til at noen andre skal få den boka som kanskje bor en helt annen plass i landet, så bare skriv navn og adresse til dem. Ja. Ja, og det er denne flotte barneboka, God natt Gud, med natta historier til barna. Det tar cirka 2 minutter å lese en historie. Mm. Ja, da spiller vi litt mer sang, vi, Miriam, og nå skal vi høre på Village Lights med The Sweetest Sound. Ja, det var Newsboys, det med Stand. Så det ble litt, sagt litt feil der, men ingenting passer vel bedre enn å introdusere vår neste gjest med den sangen Stand. Hjertelig velkommen til deg, Gabriel Steven. Hei. Hei, du, vi skal høre masse om deg, og aller først så synes jeg det er veldig kult, fordi du har vunnet en gjev pris, og det var den første av sitt slag, og det var Skien kommune i fylket Telemark Vestfold da, som har gitt ut en mangfoldspris som du mottok i fjor. Og det er jo utrolig spennende. Så du den komme, Gabriel? Nei, egentlig ikke. Det var en stor overraskelse, det må sies. Jeg visste ingenting frem til jeg var borte i rådhuset i Skien og holdt en liten, et lite foredrag. Og så plutselig så jeg Hedda, som da er vår ordfører, ja. Hun stod ved siden meg. Da skjønte jeg at det var et eller annet som skjer her. Og du var innbudt, ikke sant, som æresgjest? Ja, det stemmer, det stemmer. Så det var en, jeg må si at, altså, det er fortsatt litt surrealistisk. Jeg mener jo at det er sikkert mange, jeg kan tenke 5 personer, som skulle kanskje ha mottatt denne prisen. Så jeg føler, jeg har sånne blandende følelser da, kan du si. Så klart, jeg tror kanskje jeg fortjener det, men så ser jeg samtidig at det er andre som har stått på og gitt sitt liv i tjeneste for andre her i byen vår, som sikkert fortjener dette her. Men du, jeg er veldig sikker på at du er en verdig vinner av den prisen. Du holder på med så mye som er fantastisk for integrering. Blant annet så har jeg lest om deg at du holder på med noe som heter søndagsfotball for menn. Du holder på med nabovenn og bydelsbror i Telemark da. Og, men aller først, du skal få lov til å fortelle mer om de prosjektene. Du kommer fra Nigeria. Det stemmer. Mm-hmm. Og egentlig så har du kanskje ikke bodd så lenge der, for du har utdannet deg både i Sør-Afrika og i Kanada, og det må du fortelle mer om, Gabriel. Jeg er opprinnelig fra Nord-Nigeria. Som kanskje de fleste vet, så er Nord-Nigeria et sted som er fortsatt preget av religiøs forfølgelse. Så det er på en måte konteksten der jeg vokste opp i. Mine besteforeldre var muslimer som ble kristne, vokste opp i den konteksten, og jeg må si at den preger meg, den former meg veldig, den ga meg det jeg trenger og det jeg gjør faktisk i dag, kom ut fra oppveksten i Nord-Nigeria. Så flyttet jeg til Sør-Afrika, jeg var litt med ungdom i oppdrag der, og i Schweiz så er jeg der og studerte i Schweiz, og så flyttet vi til Kanada der vi gifte oss, Elin og meg, der jeg studerte, jeg fikk min bachelorgrad i teologi og kultur, og så følte vi et kall til å flytte tilbake til Europa. Og da valgte vi Norge. Vi flyttet til Skien. Vi kjente ingen da vi kom til Skien. Elin er fra Kristiansand. Så det var på en måte en start for både hun og for meg da. Selv om kanskje hun
kunne språket og så forstå kulturen, så var det fortsatt på en måte en start fra null på henne også. Så, og det skjedde for 11 år siden, og siden da så har vi bodd her i Skien. Wow. Og hva begynte du med da i Skien, når du kom som nyinflytter? Ja, så på, når vi skulle, vi, som jeg sa, så vi kjente et kall da vi bodde i Kanada, at Gud ville at vi skulle komme til Norge, eller Europa, og så valgte vi Norge. Så da jeg kom til Skien, så tenkte jeg, ok, Gud, hva har du for meg her? Jeg kunne ikke språket, jeg kjente ingen. Og da var det naturlig å oppsøke ungdomsjobbdrag. Så vi jobbet litt med ungdomsjobbdrag et par måneder, og jeg tror det var i februar 2012, fikk jeg spørsmål fra Skien Baptist menighet om jeg kunne tenke meg å jobbe som pastor, ungdomspastor. Og jeg tenkte da, det går ikke, jeg kan ikke språket. Jeg forstår ikke kulturen og konteksten en gang. Men så følte jeg at kanskje jeg kunne bidra med noe, og da, akkurat det der, ble da en tjeneste som varte ut i 8 år. Og jeg jobbet både som pastor, ungdomspastor og misjonskonsulent i Ung Baptist i 8 år, og så 2 år senere, altså så sluttet jeg i Skien og begynte å jobbe i Langesund Baptist menighet da jeg var pastor i 2 år, og siden 2021, var det vel? Så har jeg jobbet med Ida Dogo Telemark som integreringskonsulent. Samtidig driver jeg med doktorgraden min i praktisk biologi. Wow! Så du er en busy mann, vil jeg si. Det kan du si. Og mange gjerne i ilden. Ja. Og dette arbeidet med søndagsfotball, hvordan vokste det fram? Det startet med det kom ut fra en lengsel, et ønske. Jeg kom til Skien, så var det Misjonskirken i Skien som arrangerte fotball for menn på søndager. Og så stoppet vi opp med det for noen år siden. Og da kjente jeg at det var et eller annet som ikke stemte der. Fordi for meg var fotballen et sted hvor jeg traff folk og knyttet vennskap og bygde nettverket mitt i Skien. Eller i Norge faktisk, der jeg kom, så jeg at det var kjempeviktig å få i gang noe lignende. Så pratet jeg med sjefen min, og så var det jo en kamerat som heter Terje Dahle, som har spilt fotball profesjonelt. Vi tre satt sammen og tenkte at dette kan vi få i gang. Fordi altså, det handler ikke om fotballen, det handler om å treffe mennesker og skape møtepunkt for mennesker. Så de skal ikke føle seg alene. Og jeg må si at menn er den gruppa, dette er ikke noe forskningsbasert, men jeg ser at menn i Skien har ikke noe møtested, møtepunkt, hvor de kan på en måte være sammen. Også både sosiologisk, når du ser det, så kan dette faktisk være noe som er et dårlig tegn for samfunnet. Men så tenker jeg også at, når du tenker Guds plan da, så har Gud en plan for menn også. Ja. Ikke bare for kvinner og barn og unge, men også for menn. Fordi hvis vi har det veldig bra, så kan du være sikker på at vi er med å gjøre noe positivt for andre. Mm. Herlig. Kjempebra. Og dette her med nabovenn og bydelsbror, hva slags prosjekter er det? Begge har noe med at mennesker trenger jo... Altså, vi er skapt for fellesskap. La oss bruke kristens språk her. Vi er skapt til fellesskap. Gud skapte oss til det. Og alle mennesker, uansett hvilket land du kommer fra, hvilken kultur og hvilken tidspunkt eller epoke du bor i, så er det en grunnleggende behov å bli sett og bli anerkjent og bli hørt og bli møtt. Ikke sant? Vi alle mennesker har det. Og når jeg begynte å jobbe i Darobo Telemark, så snakket vi om konsepten inn, innvandrere, innbyggere, innfødte. Hvordan kan vi på en måte bygge broer for mennesker som, er på en måte, som opplever denne livsvandring? Da? Altså det med å flytte til et nytt sted, og komme til et sted hvor du ikke kjenner noen. Så tenkte vi at kanskje dette kunne vært en god idé å komme i gang med noen prosjekter som handler om å knytte mennesker i en semetisk måte,
Så når du tenker andre prosjekter som handler om å hjelpe mennesker som kommer inn til Norge eller som flytter til Skien, så er det veldig asymmetrisk. Fordi jeg skal lære deg noe, men jeg har ingenting å lære fra deg. Men Nabovenn og Bydelsbro handler om et symmetrisk forhold, hvor jeg gir deg noe, men jeg er også villig til å ta imot noe du ønsker å gi meg. Og vi vandrer sammen, vi hjelper hverandre, vi finner ut sammen. Det er ingen som er sjef over den andre, vi er alle like. Så prosjektet handler om å hjelpe mennesker, spesielt innvandrere som har kommet til Skien, og finne noen som kan vandre sammen med dem. Men samtidig så utfordrer vi dem om å også gi litt av deres kultur, litt av dere selv, så den andre personen får gleden av å oppleve noe som de kanskje hadde ikke opplevd, hvis ikke de hadde kommet i kontakt med dem. Nydelig, nydelig. Og hvordan treffer dere folk da? Ja, vi bruker nettverket vårt, faktisk. Og så har det jo skolesystemet. Vi kjører også et prosjekt som heter Skolefri. Det er sånn ferieopplegg som da Bufdir er med å sponsor og stiftelsens Sparebankens stiftelse heter det. Hvor mange familier da får muligheten til å reise på ferie et par dager sammen. Så vi rekrutterer fra disse arenene, men spesielt da fra skolekrets og idrettslag. Wow. Jeg må si noe her. For meg så hadde det vært kjekt om menighetene, ikke bare i Skien i Telemark, men hele Norge, kunne tenke seg noe lignende. Ja. Det med å møte mennesker, uansett hvilken religion de kommer fra, og deres kultur, og om vi er politisk enige eller uenige med dem, og vise dem Guds gjestfrihet. Jeg kaller dette for Guds shaloms fred, som skaper liv der det finnes ingenting. Og jeg tror gjestfriheten ligger veldig, veldig sentralt i vår kristentro. Du er en inspirator, Gabriel. Og om deg, i denne utleveringen av prisen, så står det: Gabriel har en unik evne til å lytte, forstå og forklare og bygge broer mellom mennesker, grupper og ulike samfunnsaktører. Han har høy faglig kompetanse som teolog og forsker med samfunnsperspektiv, og evner på en spesiell måte å inkludere enkeltmennesker med ulik bakgrunn i de fellesskap han skaper. Gabriel møter alle mennesker med respekt og er en relasjonsbygger der nasjonalitet, språkferdigheter eller kultur ikke blir sett på som et hinder. Dette viser han både privat og i organisasjonslivet. Altså, ja, det høres ut som en absolutt en verdig vinner. Og, tusen takk. Altså, jeg fikk anbefalt deg som gjest, og jeg skjønner nå hvorfor. Fordi du er skikkelig kul, og at du har høy utdannelse, du tar deg ikke selv høytidelig, du møter folk på et jevnverdig, altså likeverdig plan. Det er utrolig gode egenskaper for å bygge broer. Og så har du fantastisk mange bøker bak deg der. Har du lest alle disse bøkene? Ja, de fleste av dem har jeg lest. Det handler om både samfunnsutvikling og teologi og filosofi. Ja, det du sa nå om meg, det er ikke noe nytt. Vi ser jo Jesus i evangeliene. Jesus var veldig opptatt av mennesker. Ofte så er det så frister det mye for oss å tenke på Jesus bare på som den guden som gjør under. Men det største under er jo at Gud valgt å bli til et menneske og bo iblant oss. Ja. Tenk på det. Og Gud har jo, på en måte Jesus har utfordret oss om å gjøre det samme. At vi skal bo iblant mennesker. Amen. Så de skal få smak av hvem Gud er. Så dette er ikke noe nytt i kristen tenkning. Jeg husker da Elin og meg ble sammen. Vi snakket om hvilken verdi i kristenheten, eller i vår tro da, ønsker vi å leve ut. Og det var så klart, det var gjestfriheten. Fordi når Jesus møter mennesker, så spurte han ikke dem om de tror på det og det og det og det. Nei, han møter dem der de er. Men ofte er det slik at etter det møtet med Jesus, så opplever de en type forandring i livet deres. Og det ønsker vi i møte med mennesker, at de får smak av hvem Gud er, hvem Jesus er. Og når de drar av gårde, det kommer seg av gårde, så er de nye personer. For nå har de opplevd Gud. Nå har de smakt og sett at faktisk at Gud bryr seg om dem.
Og det ønsker jeg for kristne, ikke bare i Norge, men verden rundt, men spesielt i Vesten. Vi må komme oss vekk fra den tenkningen at nei, Jesus har frelst meg, og det er bare meg, og takk Jesus, takk og lov. Nei, Jesus har frelst deg, så du skal møte mennesker, så du skal bo iblant mennesker, så de også skal få smak av hvem Gud er, og kom og høre til Guds familie. Det er veldig opptatt med. Du, Gabriel, det var flotte avsluttende ord der fra en skjeensborger som jeg selv i opprinnelsen er, så jeg må jo da si at jeg er kjempestolt av deg og hva du har fått til og den borgeren du er. Så masse, masse lykke til videre. Jeg er helt sikker på at vi får se mer av deg. Ja, det håper jeg. Tusen takk og ha det. Flott, flott, flott. Ja, da tenker jeg at vi kan spille The Sweetest Sound med Village Lights. Ja, vi må jo trekke, for vi har jo hatt et veldig, ja, litt sånn stilig spørsmål som du har utfordret oss på i dag, Miriam. Ja, hvor var det Peter fant en sølvmynt så han kunne betale tempelskatten? Og da er svaret altså i en fisk da. Immun på en fisk, så det er veldig stilig. Ja, det var stilig. Ja. Det er virkelig stilig. Ja, det er det. Det er Jesus, vet du. Ja, Jesus er stilig. Ja, han er det. Og vinneren er, det er, ja, det er Tove ifra Skiptvet. Gratulerer til det, Tove! Så flott, så hun får jo den flotte boka der da. Det gjør jeg, vet du. Hun er den heldige vinneren og kan lese for enten barn eller barnebarn eller nabobarn. Ja, det er supert altså. Ja. Ellers så er det jo masse som foregår nå, selv om det er helg, så er det masse som foregår her i TV Vision Norge da. Så kickoff-konferansen startet jo i kveld. Det gjør den. Ja, og det er jo Jørn Hyllegård, og det er Jan Hanvold, og det er Viktor Pretenko som skal delta i helga. Spennende. Ja, veldig spennende. Så det går jo på TV også da, fra klokka 20 om kvelden da også. Det møter i kveld og i morgen kveld, og så søndagen klokka 11 i hvert fall. Ja. Ja, det blir herlig forkynnelse det. Det blir det. Mm. Du, vi gjenstår bare å takke for oss egentlig da, Miriam. Mm. Ja. Og ønske hverandre en velsignet helg, både vi her fra studio i Møndalen og til dere der hjemme hvor enn dere sitter. Tusen hjertelig takk for å følge i dag, fredag 20. januar. Dagen.